Yo, hei, halla! Og velkommen til en helt ny video på gressmatta her, ass. I dag så skal vi kjøre to touch, dempe og så skyte. Prøvde egentlig en volley, hel volley challenge her, men så fløy ballen over, så vi må endre i systemet her, da. Da er det en keeper, ass, og så kjører vi, ass. Ikke lik, men del. Kommenter hvem som er best her, for det er meg, liksom. Det er dårlig imot deg. Elendig. Oi, ok. Elendig touch. Bra skudd. Elendig touch. Det er den mest stasjonære fotballspilleren jeg noen har sett. Hva mener du? Jeg er så smidig. Du løper 12 sekunder etter ballen er slått. Det er mor, ja. Ok, har du to av hvor mange? Jeg har sånn fem av tre. Har du ett mål? To av sju? To av seks. To av åtte. To av ni. Du har tid, da. Du har tid. Kommenter Mathias i kommentarfeltet hvis du synes jeg er best. Noe jeg kommer til å være. Utenfor den. Nei! Så presser du å gjøre det der mot han. Bra utenfor her nå, ass. Oi. Jeg så jo at det gikk utenfor før han skjøtt. Skal bare Edith være utenfor? Ja, keeperen er jo... Du safer! Er det ikke det? Ja, men vi må ha bedre mål enn det der. Skårte du mye bedre mål? Ja, jeg køla. Jeg tok jo Pogba Recreation på den her, jo. Keeperen har jo sovnet. Ja, er det noe? Ah! Det var dårlig. Ja, kun noen fobber da, Fortun. Bra fobber. Ok, Espen, mange mål skårer jeg? En. En? Ok, da skårer jeg ett mål. Ja, nesten. Hvis du bare med ville bombe på de ni første, så må du. Skåre på siste? Ja. Skal jo sies at du klarte å løfte ballen. En liten swiss der. Jo, det er skudd swass, man. Nei, det var for, dårlig mål. Innenfor 16. Det var sykt touch i 2010, altså. Oi. Ja, men du løfter den. Ja. Det var nesten duppen, da. Det var litt duppen. Den telser ikke, kompis. Bra touch. Bra skudd. Ok. Bra touch. Toucher den bra med, ja, skumpen inni nebbet her nå. Jeg vet ikke om det er helt sånn to touch jeg så for meg, men det var to touch. To touch er to touch. Det var to touch, ja. Fremskumpe. Nei, det var tre touch! Hei. Det var ett av målene dine som telte seg eller noe? Jo, det var cheaties. Cheat-chatten. Oi. Jeg tror faktisk vi hadde ett gyldig mål. Ett gyldig mål da, på sånne. Det var ikke det. Top right 10 av 10 ganger. Han gikk noe varmere. Og et touch. Ja, på en måte. Så du bare skulle være i bevegelse? Jeg trodde jeg jo, ass. Ja. Hvorfor har du ikke noe på ryggen av drakta? Tato kommer. Det er keeperspillet vi skal ha i nebbet her, ass. Tenk om du gjorde det samme, Mats. Ja. Rått. Du er ute av shot. 0 av 4. Full i vaske. Vi spiller litt balle, Mats. Ja, men. Mats er jo ikke bildet engang. 0 av 5. Fader, hvorfor er vi så gråviser? Åh! Sancho. 0 av 6.
Ja, det respekterer jeg, altså. Du vil ha 7. Etterligner Sancho her. Se jo hvem Sancho blir benka for på landslaget, i hvert fall. Si litt høyere. Jeg tror det er Saka. Saka just a better player, mate. 1-8. Du skårte oss, kompis. Takk, mann. 1-9, da. Ta den, da. Nico, 40 år, to barn, sterkere enn Espen. Singel. Kommer litt sent i skytinga, men nå skal jeg vise gutta hvordan det gjøres. Bare jeg skal, egentlig. Nice save, bro. Skjøy! Se om Naldo feirer engang. Nei, vi tar det på neste. Ok. Det er ikke to touch. Det er jo ikke to touch. Ah, ja. Vi hadde egentlig helvolley først, men jeg banka den over ut i... Få en klipp av det nå. Nei, jeg hadde greit timing. Hvor er faren din? Så klarer ikke Fortuna å gjøre det engang. To singler i ene tredje. Han lever da, så gjorde det. Oh! Chili stage sandwich. Det er det jeg kaller det. Var det mye kjøtt, eller? Nico har mer tid utenfor kameraen enn inni. Jeg kjøper sandwich til min. Over. Oi! Oh. Han drar hjem. Nei. Jeg mener det da. Det var bra, da. Ja, det er feiringen der. Kunne dere svarte på? Ja, ok. Ja, jeg er som vanlig. Nico vant. Som vanlig. Ja, du snakkes. Ha det. Caught a million when I see a pretty chili. I've been trying to find me really well.